Pep Street. Her er det mat og drikke og musikk. Her er litt av hvert, vet du. Det froske, litt larve, litt slange, og så litt tarantell, og så cricket. Så har jeg kjøpt meg cricket og tarantell. Så det, nå er vi på hånd igjen, da. Skal vi ta rantellen, da? Åh, det spyr! Jeg har ikke lyst på en kopp, men. Nei, den var god, ja. Så det er det quicker. Ja. Det er en mixing av burrito, ikke noe da? Nei, fajita. Fajita. På meksikansk restaurant. Pizzeria i Pub Street. Kambodja. Siam Rea. Smakte himmelsk. Iskrem og rulle. Laid back, da kan du si. En sakosekk, jo jeg. Gå på taket. Nerf. Ja, vi kommer til Angkor Thom, heter det her, tror jeg. Ikke så liten den alle. Hei, Pussel! Hei! Godt og varmt! Det var det! Klokka er 10:30. Det er noen turister her. Par. Det er en te. En turister. Chai tempel. Det blir veldig mye likt det. Hvilken nummer er dette, Rekka? 5, 4. Eller 6, eller? Da fant vi en i skikkelig tøft tre, vet du. Han vil jeg. Så på en gang, da kan jeg. Let's go. Nå har vi gått 300-400 meter allerede vel. Nå ser vi enden borte der heldigvis, men vi tar til gjennom. Og dette er forhåpentligvis det siste tempelet da. Nå blir lei. Yeah. But long life, good luck. Good luck. Long life, good luck. Ok, thank you. Det er veien på den kjølretningen, men vi er liksom... Det verste, vet du, lager de litt buddha og sånn. Og det er da folk som har gått på landmine, som jobber her. Ja? Nå filmer jeg. Har det gått? Det er kobbermat, tørka kjøtt, krydra og salta, ja. Tørka. Og nå, sprøstekte tillegg. Skikkelig sterk.
God morgen! God morgen! Nå er vi ferdig med Kambodsja. Og det var en fin opplevelse. Ja, nå skal vi til Kuala Lumpur. Skal vi ikke sjekke inn? Hva var det? Hei, hei. Nå kjører vi i tog. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Da vi kommer frem til Kuala Lumpur. Her er det noen små høye bygninger. Da er vi kommet på hotellrommet i Kuala Lumpur. Var det greit, eller kona? Åh, jeg lukter så reit! Da skal vi på poolparty. Da får du slåbroken og tøflene. Vi våkner opp til frokost. Det var mye å velge, vet du. Det var litt av hvert å velge, fruen. Jævla din frokost, sånn. Nå er vi på shoppinggata her, altså. Hva er den heter igjen? Et eller annet P... Pidging Street, eller noe? Nei. Vi er i Chinatown. Her er de full kort. Her har vi valgt noe der borte, da. Forhåpentligvis etende. Får vi se? Du har fått kjøpt denne orangutangballet. Håret til orangutangballet. På streeten. Ja. Pass ikke du dette med. Likte han ikke? Nei! Får lov å bade litt, jeg. Ja. Hello! Det er deilig! Du er superstjerne av sminka her, vet du. Der er frokostplassen vår, med utsikten, utover sjøen. Og sånn var stolene. Kan du løfte på det? Da sitter jeg her på beachen på morgenkvisten. Da skal vi på en liten tur. Vi venter på transporten. Jeg tror jammen kommer. Ja, gutt. Vi er klart til å være med på en liten roadtrip. Yes! Hva sier du på? Hva sier du på? Da blir det en liten stopp for å se på... Tyggisen min. Det er gummi. Nå har vi kommet, vi startet der oppe. Har vi kappet seg nedover, nå renner det her. Og så oppi der. Helt så godt. Men vi kommer vel forbi? Ja, vi kommer forbi. Da ser vi utover Andemannsjøen her, vet du. Da har vi klatret opp noen 100 høydemeter. Godt og varmt oppe i junglen. Ja da, det er flott. Det er fy søren for en utsikt. Wow. Og for et vær. Ja, der sitter han da. På tuppen av stupet. Det er ganske kult. Jeg skal ikke gjøre det, men jeg skal gjøre noe annet. Utsikt. Der sitter den. Hei, hei. Hei.
Høyt ned. Ja, det er det. Får du deg kjall, eller? Thailand cigarette efter long walk. Is Thailand cigarette? Yeah. Ah, jag sänder jag så pik. Okay. No seven. Ah, seven no no. Det var nästan det var det. Vad då? Vad ska jag? Det är det sista dagen med poolen, vet du. Här är vi gå, vet du. Är det sista inspurt? Yes. Ikväll ska vi... Nej. Ikväll ska vi till skeddarna och hämta bunadene. Och så imorgon ska vi ut och fly. Hej. Ja. Så det, där vi solade oss sista dag, så nu är det aloe vera massage som står för tur. Då bara de blir färdiga där borta. Så kommer de här. Det blir deilig. Det ska bli deilig. Nei, er det kinesisk skryter som de får opprede seg til? Her henger jeg grisungene. Vet du hva? Vum, vum. Da er vi jo skredderen, vet du. Her. Her har vi fått sydd litt bunader. Skjorter i bøtter og lass og... Det er bra, altså. Ja, det er... Og så har jeg fått, et par... en hvit og en blå. And this is the boss. Hello, boss. Hello. Ja. Nå pusser den fra den ene flyplassen, den andre i Bangkok. Ja. Skal vi fly hjem? Ja. Har du fått sjekke menyen? Yeah.